Da kan vi begynne å se litt på omvendte funksjoner og hva det er for noe. Vi skal begynne med et litt sånn praktisk eksempel, med litt enkel matte i seg i hvert fall. Tenk at du er på kjøretur og du kjører bil, og den bruker 0,7 liter per mil. Ut fra det så kan vi lage to funksjoner, en for hvor mye drivstoff man bruker, og en for hvor langt du kan kjøre. Så for antall liter så kan vi sette opp at antall liter, ja, det må være liter per mil, altså ganget med antall mil du kjører. Så vi kan da sette opp en funksjon, L av x er lik 0,7x. Vi kan også snu litt på det og bruke den samme informasjonen til å regne ut noe litt annet. Altså, vi kan finne ut av hvor mange mil kan du kjøre hvis du har et visst antall liter bensin, og du bruker et visst antall liter per mil. Da har vi distanse som en funksjon av antall liter, blir d av x er lik x over 0,7. Så vi kan jo tegne den første funksjonen, L av x, og se at ja, kjører du 10 mil, så bruker du 7 liter. Og hvis vi nå skal gjøre på den her til den funksjonen for distanse, så bytter vi egentlig bare x og y-aksen. Så vi bare roterer hele bildet, sånn at aksene bytter plass, og da får vi i stedet for en funksjon for distansen. Og igjen, her ser vi at ok, 7 liter gir 10 mil kjøring. Hvis vi ser disse to sammen, så får vi da to grafer som er helt lineære, som er speilet om linja y lik x. Det er den diagonale som dere ser der. Og du får den speilingen fordi du rett og slett bytter om x og y-aksen. Så vi kan se litt mer på dette, at d og l, det vil være omvendte funksjoner av hverandre. Jeg synes de både er morsomme og nyttige. Grafisk så kan vi bare speile det om linja y av x. Skal vi regne, så må vi på en måte gjøre om på formelen sånn som vi gjorde i sted. Vi skal ta et eksempel på en litt vanskeligere funksjon, nemlig e opphøyd i x. Og hvis vi speiler den om den diagonalen, bytter om på y- og x-aksen, så får vi en annen funksjon som i forhold ikke helt vet hva er. Noen av dere har kanskje noen tanker, kanskje dere kjenner den litt igjen, men vi skal gjøre dette ved regning. Så det vi gjør da starter med y er lik e i x, og så bytter vi om y og x, og dette, det er lettere å da ha skrevet y er like e x enn å ha f av x og surre på det. Så når vi bytter om på det og fått x er like e opphøyd i y, så løser vi det hele med hensyn på y. Da har vi x er like e i yte, ln x blir ln e opphøyd i y, og da kan vi forenkle høyresiden der til at det bare er ln x er like y. Og vi har en ny funksjon, y er lik ln x. Så de ser vi her, og de er altså omvendt av hverandre, og det kan man se grafisk. Vi kan gjøre det ved regning, sånn som vi gjorde i forrige slide. Og vi kan også kjøre en liten test på å sjekke, fordi det er sånn at de er omvendt av hverandre, det vil si at den ene på en måte undoer det den forrige gjorde. Så i og med at vi putta x inn i f-funksjonen vår, så er det vi får ut av f. Hvis vi putter det inn i g, så går vi tilbake igjen og omgjør alt det f gjorde, og vi sitter igjen med x. Så det kan man jo sjekke algebraisk, sånn som vi gjør på siden der, at g av f av x blir ln til e opphøyd i x, som er x. Ser bra ut. F av g av x blir e opphøyd i ln x, som også er x. Helt nydelig. En annen ting å legge merke til er at den enes definisjonsmengde er den andres verdimengde, og omvendt. Og det slik må det være for alle disse funksjonene. Så er selvfølgelig et godt spørsmål, har alle funksjoner en omvendt funksjon? Her ser vi funksjonen x i andre, og vi kan jo
selvfølgelig ta det rent grafiske og bare speile det om den linja y er lik x, og få det bildet her. Problemet nå er at den røde kurven, den er ikke en funksjon. Det er et krav til en funksjon at den kun har en y-verdi per x-verdi. Mens den vi har her, den har jo, når x er 4, så er y både 2 og minus 2, og sånt kan vi ikke ha noe av. Og måten vi kan løse det på er jo rett og slett å bare sørge for at vi kun ser på de positive verdiene av x. Da har jo vi kun samme y-verdi på den grønne en gang, og det hjelper. Vi kan også se på den motsatte, for kun negative x-verdier på den grønne, da får vi også en gyldig funksjon på den røde. Så kan det være en oppgave til dere å finne ut hvilke funksjoner er det jeg har tastet inn i GeoGebra for å få fram disse røde. For å sjekke om en funksjon kan omvendes, så må jo da kravet være at den ikke har samme y-verdi 2 eller flere ganger. For hvis den har samme y-verdi 2 eller flere ganger, og vi bytter om på x- og y-aksen, så vil den ha samme, eller da vil vi ha 2 y-verdier for 1 x-verdi etterpå, og det kan vi ikke ha. Så da må funksjonen vår være enten strengt voksende eller strengt avtagende innenfor hele definisjonsmengden. Og vi står ofte fritt til å tilpasse definisjonsmengden litt til det er oppfylt. Det betyr igjen at f derivert av x lik 0 har maksimalt én løsning. Så på eksempelet her så ser vi x i tredje, den deriverte av den, er 0, men bare én gang. Så den stiger hele tiden, bortsett fra et bittelite øyeblikk hvor du har ingen stigning, men det viktige er at den ikke bytter fra positiv stigning til negativ stigning, og så til positiv stigning igjen. Eller bare generelt, du får ikke lov til å ha både positiv og negativ derivert innenfor definisjonsmengden. Ok, det var det om omvendte funksjoner. Dekker mesteparten av det som står i første delen av kapitlet, som er kapittel 5, kanskje, nå husker jeg det ikke helt. Det kan være lurt å lese litt igjennom der, da har de et par andre typer illustrasjoner. Jeg synes det var gøy å lage disse flippene her for å virkelig vise hvordan man kan tenke. Og gjør noen oppgaver, de skal stå i semesterplanen. Så ses vi etter hvert.